Ikke gå glipp av Spidey og hans fantastiske venner på Disney Junior. Men først kommer enda et magisk øyeblikk. I dag er det gresskarkonkurranse. Og Peter og Tante May har det største gresskaret av alle. Førsteplass, her kommer vi! Det er gigantisk! Men Green Goblin vil stjele det for å lage mer gobbyguffe og gjøre nye rampestreker. Green Goblin? Er du en fin kompis? Ja, det er du. Jeg skal pusse deg blankt, du vakre gris. Ja, det er virkelig vakkert! Og nå er det bare mitt! Jaså, hva er det du har tenkt deg, Green Goblin? Jeg skal bare ta med meg dette gigagresskarret. Oh, det er vel greit for deg, det? Det kan du bare glemme! Hei! Dette skal du ikke komme unna med! Kan jeg få låne denne her? Ja, du kan vel det. Tusen takk! Ikke vær redd, jeg er straks tilbake med gresskaret mitt. Tante May! Tante May! Hva skal han med gresskaret vårt? Jeg kan ikke la han slippe unna. Det er tid for å spiderslenge. Det var enkelt! Med dette gresskaret kan jeg lage så mye goblinguffe at hele byen skal få smake pranks. Det kommer til å bli deilig moro. Det skal vi bli to om. Heia, heia, Spidey! Nei, hva? Tante May? På en traktor? Oh, han blir avledet. Nå har jeg sjansen. Spidey-sansen. Hva? Hvor blir han av? Jeg er her. Hæ? Leken er over, Gabby. Si farvel til gresskaret. Du skal ikke få ødelegge moroa så lett, nei, Spider. Jeg skal riste deg løs med en liten sikk og en sakk. Henger du på? Å, jeg har det. Jeg skal dunke deg av på vanntårnet. Greit hvis jeg ikke får det, skal ingen få det! Opp, opp, opp! Farvel, Spidey! Nei! Kan ikke la det falle! Nei! Dobbeltfilleren! Det knuser jo ikke engang! Ja, ja! Det var gøy så lenge det varte! Bra! Du fanget det akkurat i tide! Ja, jeg kunne ikke la noe skje med dette dyrebare gresskaret! Jeg har dyrket det frem sammen med nevøen min! Å vinne førstepremie vil bety alt for ham! Og han betyr alt for meg! Green Goblins planer gikk i vasken! Og viktigere enn å vinne en konkurranse. Spidey, tusen takk! Ikke noe problem. Er å kunne dele interesser og hobbyer med de du er glad i. Gresskaret, det bare gikk i stykker. Det var virkelig litt av et mestergresskar. Ja, det var det. Ja! Abonner for å finne enda flere videoer. Og husk å følge med på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.